Hallo, hei, halla, og velkommen til en helt ny video på min kanal. Og i dag så er det avslutning på Footchamps, men først og fremst så skal vi spille med gutta. Så ut som dere likte den forrige videoen, og det setter jeg veldig stor pris på. Og vi packa dem, og vi skal bruke dem i de siste Footchamps gamesa i dag, så håper dere ser frem til det. Før vi hopper i det, klink gjerne igjen en like, abonner om du ikke har gjort det. Kjør video. Oi. Ja, men det er en ny midtbane. Fy søren, så nydelig å se på. Det begge er untradeable. Kan til jeg er extinct, ja. Jeg skal se om jeg får gjort den der forbannede hero-greia. Der har vi en. Send it. Nei, hva er det nå? Så sender jeg to informs i den jeg trenger en i. Oi. Ja, men det går bra det. Må jeg kjøpe to Team of the Weeks da? Jeg måtte gi noe tilbake til EA, så han mener. Ja, da har vi Hero Player Pick også da. Jeg forventer absolutt ingenting her. Og jeg kommer ikke til å klage hvis jeg får dårlig her. Skal vi ta navnreveal på min her da? Og så må jeg spille Footchamps med boysa mine her. Det er litt teit med Cafu, men Cafu får duge. Ok, er vi klare for første navn? Dette er min Hero Player Pick. K. Ja, da er den dårlig, ikke sant? Da er det Kohler, er det ikke det? Nei, hæ? Åja, det er Keen! Ja, men det... Nei, men... Han har jeg hatt tidligere, da. Vi tar neste. Neste spiller. Ja, da er det Kohler nå, da, i hvert fall. Ja, det er Kohler nå, ja. Ja, men da får vi alle på K, da. Det er greit, det. Siste. Siste spiller. R. Ronaldo. Det er Rikken. Ja, men da tar vi en Robbie Keen her, ja. Rick Morty. Eller skal jeg bare ta Kohler for fodder, egentlig? Ja, vet du hva? Jeg tar Kohler for fodder, jeg. Jeg kommer ikke til å bruke noen av dem uansett. Good fod, da. Ja, men jeg bare må smile da når jeg ser de. Hvordan Kemstall bruker jeg på de her liksom da? Hunter på Kanté, Shadow på KDB. Ok, så Shadow er ganske klink på KDB i hvert fall. Det står mellom Hunter og Hauk, tror jeg. Vet du hva? Jeg kjører jeger på den, ja, men se midtbanen min. Ja, skal vi spille FIFA med gutta da? Jeg har 7 kamper igjen. Jeg er 11-2 i champs. Ja, da går vi i match da. Vi gjør det. Kiel e-sport, ja. Det er med tør da, får vi si sånn. Nei, KDB klarer ikke å sentre jo. Ja, men den er grei. Så roer vi oss fullstendig ned, ok? Det er en grunn til at jeg packer de, fordi jeg er dårlig i FIFA, ikke sant? Så gir jeg sin syn på meg. Jeg er trofast til Carlos som frisparkskyter. Oh! Så røde time. Oh! Så skårer du ikke der, KDB. Fodder. Ja vel, ja, men KDB. Ok, han kan skyte da, you know. Fy søren! Der! Butra! Butra slutter ikke å score, vet du, selv om KDB måtte også. Åh! Ja, men jeg sendte deg i pølsebua. Æh! Rødt! Æh! Jeg har lyst til å score med Kanté også. Fy søren, så skårer du. Jeg orker ikke ekstra ganger. Åh, så må jeg ekstra ganger. Ja, den gikk inn selv om du flyttet den tilbake. Deilig. You already know that it's a goal. Nei, ok. Ja, hva er det for et skudd? Åh, fy søren, hadde du skårt der. Jeg hadde begynt å grine. Ja, men seier. Hva er vi nå? 12-2. Ja, men vi går i match nummer 15 eller noe. Bayern. Ja. Hullit og Del Piero mids. Ikke mid hullit, da. Nei. Ja, skyt da. Ja. Ja, men rebound. Det er fint, det. Så rød timer chipen, er det mulig? Grønn. Butra, 5-star weak foot. Oi. Ja, men 13-2 er vi nå. Ja, da går vi match nummer 16 da. Han har Prime Cruyff, ja. Ja, det her er jo en... ja, det her er en pro det. Så her kan det bli stikt. Det kan jo det. Ok, Kanté virker faktisk helt sinnssykt. Han sklir jo rundt på banen her i 100 km i timen. Ja, så skårer han et innlegg på meg. Første sjansen sin. Nei! Uansett hvor dårlig jeg spiller i FIFA nå og taper, så tror jeg ikke jeg kommer til å bli sur, ass. Ja, så skårer han igjen. Åh, så får han vært nær den. Ja, men hva er det som skjer? Jeg vet ikke hva jeg driver med en gang.
Men han her er mye bedre med. Der skårte han igjen. Men I don't care. Han her er en pro-spiller, vet jeg. Så taper kanskje en match i FIFA her. Men hvor er Team of the Year så hans, liksom? Sjekk Kanté da. Ja, men vi tappte. Søren, det var synd. Ja, men ufortjent tap. Neida. Ja, da går vi i match her da. Vi gjør det. Ginola. Ja. Ja, han skårte med en gang da. Rett fra kickoff. Kickoff er så bra sånn på starten, fordi når spillerne driver om, flytter seg i riktig posisjon og sånn, så bare er det helt åpent da. Ja, hva er det som skjer her nå da? Ja, jeg mistet evnen til å spille FIFA etter de packsa der. Ok, jeg lever. Ja, men jeg orker ikke det her. Nå vil jeg bare bli ferdig her. Jeg mistet evnen til å spille FIFA, men jeg har packa 2-2-tis, så jeg bryr meg ikke. Jeg trenger en seier på tre her nå, så er jeg ferdig. Så møter jeg lånemessig. Jeg har skårt på huet med KDB. Jeg chippet. Nei! Å, fy søren takk. Han her skal bare drive og leke med Messi her. Og så skårer... Hva er det med Nkunku da? Og skal drive og ødelegge meg i dag? At han ikke får frispark der er sykt. What? Han bomma der. Se, akkurat i der så hadde jeg likt å ha 4-star skills på Butra. Nei, ikke rebound. Fy. Er det bare meg som heller vil at bare skuddet skal gå inn i stedet for at det skal bli rebound? Fordi hvis skuddet bare hadde gått inn med en gang, så hadde det vært greit liksom. I stedet for å bare gi meg et lite håp for så å bare knekke det helt. No way! Der må jeg score. Jeg har igjen to kamper etter der, og jeg trenger én seier, for jeg skal gi meg på 14. Men jeg klarer jo ikke å spille FIFA nå. Ok! Det var bare det som skulle til. Den er grei. Nei! Han scorer nå. Han scorer. Det er så sjukt. Tenk at han feilet på et... Han rødtimet et skudd, og så havner han bare perfekt og svinner inn hans. Åh, så irriterende. Han rødtimet der. Så ble det en passning. Ja, ja. Vi må bare vinne en av to her. Så er vi done. Ja, da går vi i match. Vi har to kamper igjen, og vi trenger én seier for å bare bli ferdig her og pakke... Jeg forventer ingenting i pack, skal jeg være helt ærlig. Der, ja! Takk. Nei, ikke... Fy søren, takk. Så skårer han på corner. Oi, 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 oi. Det verste er at jeg kommer sikkert til å choke alt som er her. Nei, touchen! Det er så at jeg rakk den egentlig også, men jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Kan ikke jeg bare vinne? Ok, nå skal jeg fokusere i siste 45. Så grønner han ikke, er det mulig? Ja, så skårer han. Buter han må ut. Nå begynner det å irritere meg og ikke ha skills. Tuller han, eller skal han begynne å time-waste det? Skal han begynne å time-waste det i 73. minutt? Ja! Chong! Selvfølgelig er det Chong, vet du. Bare glitcher seg gjennom alle spillerne der, han. You have to be kidding me! Nei, det er no way han redder det der. Grønn! Der, ja! Fy søren, KDB, takk. Fy søren, de finessene der kommer til å være clutch for meg i fremtiden, tror jeg, her, da. En til! Der, ja! Skal jeg feire, og så skal jeg holde i ball. Fordi han prøvde å time-waste fra 74. minutt. Lille Kanté får målet sitt også. Se på bassen. Ja, men helt rå. Jeg vant. Ja, men vi har klart rank et eller annet her. Rank 4. Nå må jeg bare live en match, så er vi out here. Nå skal jeg åpne rank 4 rewards her. I red så bryr jeg meg ingenting om hvem jeg får. Så vi bare speedrunner det. Og får en Gulaxi. Fodder. Ben Yedder. Nei. Itto! Ja, ja, Itto. Bra reds. Rått. Så har vi noen pakker her, jeg vet hva sørene. Jumbo gullpakke, vi bare gjør det, vi.
En chippo. Prima gullspillepakke liten. Ja, hvis jeg får noe tradable som gir meg noen coins her, så slipper jeg det, Matti. Schmeichel, fodder. Så da har vi en ultimate pack og en 100k pack. Ja, da tar vi bare Team of the Week packen out the way. Gi meg en Ben Yedder så jeg får litt coins, takk. Mitrovic. Nice! 100k pack først. Kom igjen da. Board. Board in the board, board in the board, board. Ultimate pack. Så vi bare åpner den. Jeg forventer ingenting. Det er walkout da. Sterling. Det hadde blitt for dumt hvis jeg hadde fått noe med Totti her nå, ja. Ja, det var gøy. Så! Tusen hjertelig takk for at du så på. Hvis du likte videoen, klink gjerne igjen en like. Abonner om du ikke har gjort det. Jeg var litt dårlig i FIFA, men jeg hadde så mye adrenalin fra de packsa. Altså, det her skjedde samme dag da, som jeg packa dem. Fordi jeg gjorde alt samtidig, bare delte opp i to videoer, rett og slett. Så det var samme dag, men jeg klarte ikke å spille FIFA. Så jeg opplever seg frem til playoffen og neste helg, hvor vi skal få prøve dem litt ordentlig. Litt ordentlig mer og sånn da. Men ja, takk for at du så på. Med det, så snakkes vi faktisk i neste video. Shalabais.